Okay, klart i dagens økt. I dag skal vi begynne å snakke om penger. Vanlige penger. Men først så skal vi Hvorfor er ikke det noe mer å Se om vi får det virka. Ja. Vi er vel halvveges i forelesningene. Kort repetisjon av det der med infrastruktur. Ulike lag i bitcoin. For så vidt i alle kryptovaluta. Vi tek en Kahoot med spørsmål så langt. Testing, testing. Og så snakker vi om penger. Hva penger for noe? Det et merkelig fenomen. Og igjen, avhengig av tiden da, så skal vi også se på en presentasjon. Så en som heter Torbjørn Bull Jensen, han var på seminariet i fjor. Han kommer på seminariet i år også. Han er samfunnsøkonom, og han, en samfunnsøkonom som har peiling på bitcoin. Det er ikke det mange av. Han er en av de få. Og så er han kjempeflink å presentere. Han kommer i år også. Men dette var presentasjonen hans i fjor på seminaret. Hva penger? Ok. Arkitekturen først. Vi starter her på botten. Bitcoin er et node-til-node-nettverk. Altså et nettverk. Hei. Et nettverk av noder, fullklienter. Da vet vi nå. Alle som laster ned programvaren og blokktida er da noder, en bitcoin-node. Vi har sett routing, altså sende meldinger frem og tilbake. Hei! Ja, jeg vet ikke. Og det er blokkjedelagringssystem. Så har vi konsensusreglene. Altså, hva er det som skal til for at nodene blir enige om status i nettverket? Og det er jo da reglene som er i programvaren. Men her er også proof of work voldsomt viktig. Det finnes andre metoder, men proof of work er den som blir brukt i bitcoin. Så har vist seg å fungere så langt. Og vi har valutaen. Bitcoin-valutaen. Så er en viktig og helt nødvendig del, det er insentivet. Uten den, så hadde ikke graveraden hatt noen grunn til å bruke store mengder penger på strøm og maskinvare. Og dette er det som heter basisarkitekturen. Dette ligger i botten på systemet. Så kan vi ha et ekstra lag oppå, som muliggjør andre løsninger. Men vi kan også ha applikasjoner, apper, som fungerer direkte mot det laget her. Betaling er jo den vanligste appen, egentlig. Men vi har også andre. Mødlelaget da gjør det mulig nye typer løsninger, for eksempel det vi kaller høykapasitetsbetaling, lynbetalinger, Lightning Network. Så da kan vi ha en mye større kapasitet enn i vanlig bitcoin. Vi kan få til smarte kontrakter og
nye ting i framtiden. Det er da applikasjonslaget. Og så så vi på den trekanten her. Så da er et trilemma. Det er tre ting vi vil oppnå i et slikt system. Og så kan vi bare oppnå to av de tre. Det er ikke mulig å oppnå alle tre på samme tid. Vi sa at bitcoin har lagt vekk skalering, eller bevisst tonet ned skalering. Bitcoin er tregt, det tar lang tid. Kan ikke konkurrere med type Visa og kredittkortsystem, VIPs for den saks skyld. Men det er fordi at desentralisering og sikkerhet er løftet fram. Med Lightning så øker vi den der. Vi gjør skaleringen bedre. Det går på bekostning av sikkerhet. Delvis sikkerhet, delvis desentralisering. Det er ikke 0 og 1 på alle de dimensjonene her. Her er det skala. Sant? Bitcoin er av stor grad av desentralisering. Opp mot 1 eller 100. Stor grad av sikkerhet. Ganske langt opp mot 100. Og så er den ganske dårlig. Sikkerhet, nei, på Lightning så går jo denne en del ned, og den der går en del ned. Og den der går tilsvarende opp. Vi så starten på den videoen med Andreas Antonopoulos. Og penger som innholdstype. Men det viktige her er penger skilt ifra transportsystemet. En interessant ting som han sa var jo at en bitcoin-transaksjon trenger jo ikke bli sendt gjennom bitcoin-nettverket. Det er jo litt annet enn det jeg har lært ikke da. Den vanlige måten å sende en bitcoin-transaksjon på er jo å sende den gjennom bitcoin-nettverket fra node til node. Men da han, poenget hans var at det viktige er at en bitcoin-transaksjon kommer frem til en graver, en miner, på en eller annen måte. Om så er, så kan du gå fysisk til en slik graver og levere en lapp til han, med, eller en minnepinne da, med en bitcoin-transaksjon. Han trenger slik sett ikke å være innom bitcoin-nettverket. Graveren må jo da også på egen hånd sjekke at transaksjonen er rett formet. Men kan då inkludera den i en ny block. Så det viktiga är att komma fram till en graver på ett land på en eller annan måte. Och så han också visste det är närmast oändligt många måter att sända en bitcoin transaktion på. Han gav ett exempel där du brukte smileys till att koda en bitcoin transaktion för att visa hvor vanskelig, for ikke å si umulig, det er å stoppe en bitcoin-transaksjon på nettet. Det er bortimot umulig. Det som ikke er umulig, det er jo å veksle om bitcoin til vanlige penger og omvendt. Og det er der reguleringen skjer. Det er der den må skje. Så var det Kahoot. Spørsmålet, vil de svare individuelt, eller vil de, ja, de kan jo velge om de vil svare individuelt eller gruppe. Opp til dere da. Må se. Det är en classic här, tror jag. Jag tror mig droppar lyden. Jag ser från när det klarar det.
kör med. Det är 20 spörsmål här. Den första. Oops. Ja. Då gör det automatiskt, eller må jag trycka? Det är lite för lite spörsmål. Ja, det är lite för mig lite spredning här. Okej. Okay. Bra. Dette er et av de viktigste spørsmålene for oss som rann. Ja, et litt dårlig spørsmål, for jeg vil jo si at den der er kan og försvaras. Ja. Man ger inte poäng då, men. Viktig. Bitcoin lombok. Nycklar. Ingenting annat än nycklar. Inte Bitcoin. Ja. Nå, elitsik, det er jo proof of work først og fremst da, men det er jo andre sikkerhetsmekanismer og indirekte, men det er proof of work for det korrekte svaret her. Antall satoshi i en bitcoin. Hundra miljoner. Det är rätt svar. Igen, det var den här maktfördelningsprincipen, makt med olika grupper. Det är egentligen ingen och alla. Men olika grupper så häller varandra i schack. Så ingen speciell som kontrollerar bitcoin. Men flera så då i samarbete. Inte samarbete heller, men i ett maktfördelningsprincip. Ja, blockchain för bitcoin. Det såg det ut. Ja, igen ett lite dåligt spörsmål, jag ska innrömma det. Detta svaret här är att det inte fanns för bitcoin, men det fanns ju något som lignade på det då. Så jag får inte lika spörsmål på examen, bara att, men hvis det hade varit examensbesvarelse så hade jag gitt halv poäng rätt då, till det andra svaret också. Definition av en bitcoin. Då
Den korrekte definisjonen er kjeder og digitale signaturer. Og hva er offentlig nøkkelkryptografi? Ja, det er den grønne der. Korresponderende privat, altså motsvarende, sammenhengende, privat og offentlig nøkkel. Og hva er en hash-funksjon? Ja, det er jo så vidt. Det er ikke helt feil, men det var jo enveggsfunksjonen vi ville fram til her da. Men det var ikke helt feil det andre svaret heller. Og hva er en digital signatur? Ja. Det er dårlig. Dette er jo da det korrekte svaret, men det grønne er også rett. Men det var nesten bra at alle bommet da, for da gjør jeg ikke noe på poengsituasjonen. Hvordan unngå double spending? Ja. Alle alternativer har element og rett svar, men det er jo først og fremst proof of work som hindrer da dobbeltbruk. Lettvektsklient, hva er spesielt med deg? Her er de blå her som er korrekt her. Ja, helt avhengig av en full klient for å være trygg. For å få informasjon om blokkiden. Må altså stole på noen andre. Ja, dette var vi vel egentlig innom tidligere i dag. Innenfor bitcoin-systemet så er det ikke mulig, egentlig ikke praktisk mulig å stoppe en bitcoin-transaksjon, som vi nevnte innledningsvis under videoen til Andreas Antonopoulos. Hva sikkerhet krever en bitcoin-transaksjon? Igjen Andreas Antonopoulos var inne på det. Det krever ingen spesielle. Det kan sendes på åpent nett. Du kan slå det opp på i tavla om du vil. Hva han sa? Roper det ut for fjelltoppen. Ingen sensitiv informasjon i en bitcoin-transaksjon. Den er sikret på andre måter. Siste spørsmål. Hva betyr et 51% angrep? Det er altså at det mer enn 50% av graveressursene, mining-ressursene, er samlet på uærlige hender. Da var det siste spørsmålet. Mari? Men det var så bra. Mange rette svar, mange gode svar. Altså,
skal jeg innrømme at det var noen dårlige spørsmål. Litt sikkert utydelige, tvetydige spørsmål, der flere alternativ hadde i hvert fall et snev og rett svar. Vi kommer ikke til å få denne typen spørsmål på eksamen. Dessverre for Mari da, men nei. Vi kommer ikke til å få slike konkrete spørsmål. Det blir mer den typen som de har fått på arbeidsoppgaven, så det var eksamen i fjor. Så krever litt mer resonering og ja, ikke du bare kan slå opp hvis disse spørsmålet egentlig kan. Ja. Så er det som egentlig dagens tema da, penger. Hva er det for noe? Det handler i alle fall om det handler om tillit på den vanlige 1-dollarseddelen, så står det jo her er det egentlig Gud med stoler på, men det er jo egentlig ikke, altså, det er vel ikke Gud som på en måte sikrer verdien av 1 dollar. Det er vel litt å ta litt hardt i. På en pundseddel og flere andre typer penger, så står det I promise to pay the bearer on demand, the sum of 5 pounds. Hva betyr det egentlig? Dette er jo en 5 punds seddel fra Bank of England, så da England sin sentralbank. Det betyr jo egentlig at det eneste du kan, hvis du går til sentralbanken da, så er det eneste du kan få hvis du leverer inn den der, du kan få en ny 5-pundsseddel. Det er mulig du kunne få 5 mynter. Jeg vet ikke, det er vel 1-pundsmynter da? Disse, ja. Det kan hende, men du får uansett ikke mer enn den samme verdien, altså den samme seddelen. Du får for eksempel ikke en liten gullklump eller sølvklump eller noe som da har en egenverdi. Du får bare et stykke papir. Penger er egentlig et løfte. Og det løftet er jo da uttalt der. Lover å betale den som har den seddelen der, 5 pund. Men hva betyr jo da løftet da? Det er jo ikke så interessant at du kan gå i sentralbanken og få en ny 5-pund-seddel. Det blir jo akkurat det samme. Det interessante er jo, hva kan du få for den seddelen i vare og tjeneste? Derfor er jo da løftet egentlig ganske utydelig og litt shaky. Hva skjer da hvis staten mister helt kontroll over pengene sine da? Det her er altså en 100 trillioner dollar. Jeg har 100 trillioner dollar i vi kan ta på den, se på den. Det er altså sentralbanken i Zimbabwe som har laget den. Da gikk økonomien helt over styr for 10 år siden. Dette er fra 2008, altså rundt finanskrisetiden. Det var ikke direkte knyttet til finanskrisen, fordi Afrika var
på en måte skjerma fra finanskrisa. Og fordi Afrika har ikke vært så stor delaktig i den globale økonomien. Slik at de fleste afrikanske land klarte seg godt under finanskrisa. Det var blant de landene som klarte seg best etter finanskrisa. Problemet her det skuldes jo innenlands vannstyre, rett og slett. Og de fikk da det som heter hyperinflasjon. Altså inflasjon er jo, ja, hva er inflasjon? Hva er det da? Inflasjon, de må jo ha hatt det i økonomi et eller annet, et av fagerika. Ja, ja. Det er vel flere. Jeg tror økonomer er litt uenige om hva det egentlig er. Men det er vel en vekst i pengemengden, uten at det er en vekst i den underliggende realøkonomien, altså verdien av varer og tjenester. Det betyr at verdien av, altså det du kan få kjøpt da for en 100-lapp, det er mindre enn, sier det var for i dag siden. En 100-lapp er da plutselig egentlig verdt bare 98 kroner eller noe slik. Sammenlignet med året før. Det er jo det som er inflasjonen. Og her har vi jo da en inflasjon som har gått helt overstyr. Sant? Da klarer jo heller ikke sentralbanken å holde tritt bare med å trykke nye, legge til nuller. Sant? Her har du 1, 2, 3, 4, 14 nuller. Sant? Det er helt vanvittig. Til slutt så nærmer da den verdien av en slik seddel, den nærmer seg da verdien av papiret, altså papirverdien. Han er da ikke verdt mer enn papirene er trykt på. Og da er han egentlig verdiløs. Dette har skjedd opp gjennom historien flere ganger, flere land. Mest kjente eksempelet er vel kanskje Tyskland etter Første verdenskrig. Det som heter Weimar-republikken. Der ble det hyperinflasjon på 1920-tallet. Og derfor er det sitter i tyskerne enda, og tyskerne er livredde for inflasjon. Selv om det er snart 100 år siden det skjedde, så sitter det i den kollektive bevisstheten der fortsatt. Hva skjer med et land slik som Zimbabwe da, når pengene blir egentlig verdiløse? Hva tror de? Du kan jo gå over til å bytte vare mot vare, sant? At du får en annen, altså på en måte tilbake til den gamle bytteøkonomien. Sant? Du bytter korn mot kjøtt og eple mot et eller annet. Uten å gå vegen om penger. Det er jo en måte. Den andre og mer naturlige måten er jo å bruke et annet land sin valuta. Det var jo det som skjedde i Zimbabwe. Det er det som fortsatt skjer i Zimbabwe. De begynte å bruke sørafrikansk rand, er det vel? Så egentlig da blir det nye valutaen i landet. Men det betyr jo også at da har jo ikke Zimbabwe noen egen, de har jo ikke kontroll over økonomien på samme måte. Sentralbanken blir jo da sett på sidelinja. Og det er et annet land som egentlig bestemmer økonomien. I tillegg til sørafrikansk valuta så er det jo amerikanske dollar som da er verdensvalutaen, altså verdens reservevaluta. Den mest brukte og mest aksepterte valutaen i verden er jo amerikanske dollar. Den er gangbar i alle land. Stort sett kan du betale direkte, og hvis ikke du kan da, så kan du i hvert fall veksle til lokal valuta. Det var hyperinflasjon. Penger i et historisk lys. Altså, hvordan har penger oppstått? Penger har jo vært mange ting. Det har vært perle, fjøre,
voldsomt mange merkelige ting. Men det er noen ting som går igjen da. Krav til penger. De må være varige. Altså, ting som råtner eller ruster eller forsvinner på andre måter er dårlig. Egner seg dårlig som penger. Det må være bestandig, altså varig. Det må kunne lagres. Det bør helst være mulig å dele det opp, sette det sammen, dele det opp i mindre enheter. Der er det litt, det er ikke alle typer penger som oppfyller det kravet. Helst være mulig å flytte mellom folk. Så jeg helst fordi det er eksempel på penger som ikke er særlig flyttbare også. Vi skal se på et likt eksempel. Identifiserbare må være mulig å identifisere dem. Det er lett å identifisere, og det må være mulig å oppbevare dem sikkert, altså eie dem på en eller annen måte. Noe av de mest kjente pengene slik i antropologisk forstand er en pengetype som heter rei, brukt av innbyggerne på øy Japp i Stillehavsøy. De brukte da digre steiner, slik som den der. Så penger, så på en måte symbol på, eller eksemplifisering av verdi. De steinene, de fanns ikke på øy Japp, men de fanns på naboøy. Slik at de måtte da over med kanoa, hogga ut disse her steinene, og så frakta de tilbake til Japp. Så var det ikke heller, de skrev ikke inn noe om hvem som eide dem, men det var en kollektiv hukommelsen. Alle visste hvem som eide steinen, og verdier flyttet hendene, så ble det bare gjort kjent i samfunnet. Og da visste alle at den steinen som han der eide, ble gitt til henne her, for eksempel. Og selv de gangene der det hendte jo at de miste de steinene på overfarten ifra steinøyet. Fikk at steinene de såk til bottens i Stillehavet. Selv de steinene ble brukt. Så de også bytte eier, selv om de lå på botten av Stillehavet. Det er ganske fascinerende, men det viser jo det er mange ting som kan brukes som på en måte bevis av eierskap. På samme måte som bitcoin så også er voldsomt vanskelig å få tak i, sant? Det er omtrent som steinene som ligger på botten og stille havet. Du kan ikke se det, du kan ikke ta på det. Men likevel så vet vi at vi kan dokumentere eierforholdet i gjennom blockchain og systemet. Da. Men det er like lite synlig som de steinene som da ligger på botten og stille havet. Mynta ble først brukt i rundt 650 år før vår tidsrekning, altså før år 0. Og det var i gamle Hellas, antikkens Hellas, de først dukket opp. Og det var i det militære. Det ble brukt av soldater, det ble brukt som lønn til soldater. Så da kunne kjøpe ting i, når de var på tokt i fremmant territorium. Fordi i lokalsamfunnet var det ikke bruk for, hadde ikke bruk for penger. Det var basert på tillit. Bytte og vare tjeneste, det var et tillitsforhold. Så de hadde en eller annen form for rekenskap, men de hadde ikke bruk for penger til å gjøre bytte. Penger i form av mynter, da hadde de først brukt for når de kom til fremmede kulturer, eller ukjente. Der var det, kunne ikke du bruke den tilliten som du kunne bruke i småsamfunn, i lokalsamfunnet. Der måtte du ha andre måter å gjøre opp for deg. Så slik kom penger i form av mynter inn i bruk. Så eksisterer det en del myter rundt penger. En av de største mytene er jo
Dessverre er det jo den store grunnleggeren av moderne økonomifaget, Adam Smith. Har du vært borti han? Hadde jeg regna for ja, far til det moderne økonomifaget. Men han etablerte jo det som egentlig er myter om at penger kom til fordi vanlig byttehandel ble for tungvint. Jeg har eple, og du har kanskje kjøtt. Hva vet jeg, sant? Og hvis vi skal bytte Jeg har eple, da, men egentlig så har jeg bruk for, jeg har ikke bruk for kjøtt, jeg har bruk for korn. Hvordan skal vi få til det? Det høres jo logisk ut at da kommer penger inn som på en måte et nøytralt byttemiddel som du kan bruke til å bytte til deg alle typer varer og tjenester. Så dette var da forklaringen som kom i de aller fleste lærebøker i økonomifaget. Der står det at penger de oppsto som erstatning for vanlig byttehandel. Barter, som det heter på engelsk. Da. Den vanlige byttehandel. Men antropologer har tilbakevist dette. Det stemmer rett og slett ikke, for det finnes ikke noen dokumentasjon på at det finnes et samfunn som har utvikla seg på den måten. Det som er mer sannsynlig, er at det er gjeld som har vært en slags Gjeld har vært sentralt i lange, lange tider i de fleste kulturer. Altså, de har ført et eller annet slags regnskap over gjeld. Du får eple av meg, og så skriver vi opp på en eller annen måte at OK, nå skylder du meg 1 kilo eple, eller verdien av 1 kilo eple. Så blir det skrevet på en eller annen måte, og så blir det gjort opp på et eller annet tidspunkt. Det er det som da blir kalt IOU på engelsk. Og det står jo for akkurat det samme IOU. Jeg skylder deg. Og IOU er bare en slags beviskvittering, en eller annen innskrift på at nå skylder du meg for 1 kilo eple, eller jeg skylder deg for et eller annet. Og helt tilbake til sumerisk kulturen, 5000 år før vår tidsregning, så skrev de ned slike gjeldsbrev på leirtavler. De brukte ikke penger, de skrev bare ned nå skulle det, nå, han fikk nå så og så mange kilo kodden, skrev de ned fra den og den. Og så gjorde de jo opp etter hvert. Men penger var aldri inne i bildet. Ikke penger, liksom vi forstår det. Gjeld var det sentrale, og registrering av gjeld. Etter hvert så fikk vi jo Vi så myntene kom i bruk i militæret. Lønn til soldater, slik at de kunne gjøre opp for seg blant fremmede. Og myntene hadde da De var laga av metall. Ofte gull eller sølv. Og de hadde en iboende verdi. Altså mynten i seg sjøl var verdifull fordi han var laga av et verdifullt metall. Dette er en norsk spesidaler fra 1628. Og den var laga av sølv. Og han skulle være 30 gram sølv. Ikke rent sølv, men 87,5%. Det var på en måte definisjonen på en spesidaler. Og han var verdt sin vekt i sølv, bokstavelig talt. Og slik var det med på en måte alle mynter på den tiden. Verdien var rett og slett metallet han var laga av. Hvordan var inflasjonen i et slikt system, da? For det er klart det var jo inflasjon i eldre tid òg.
Og da var det jo som regel kongen som var den autoriteten som hadde makt og myndighet til å lage penger. Det kongen da ofte gjorde, var å forandre på viktig. Litt mindre sølv, kaller det fortsatt en spesidalar, men kanskje vi går ned til 28 gram eller 25 gram, eller egentlig så ble mynten mindre verdt. Men det stod fortsatt en spesidalar på den. Det var måten inflasjonen kom til syne tidligere. Og enda tidligere så slippte de rett og slett av gullmynta. Slippte av for å gjøre det lettere. Uten at denominasjonen, altså den påtrykte verdien, ble endret. Selv i de tider der verdien var direkte knyttet til metallet, så var det inflasjon og på en måte litt lureri inne i bildet. Hvis vi skal kalle inflasjon lureri, da, det er vanskelig å si. Papirpenger. De første papirpengene de oppstod i Kina for 1000 år siden. Men ble ikke, de ble på en måte ikke tatt i bruk ikke andre, i andre land, og heller ikke fortsatt i Kina. Da. Så det gikk jo da mange hundre år før papirpenger igjen oppstod. Og da var det som regel knytt til verdien av gull eller sølv. På den tiden så kunne du få, da kunne du gå i sentralbanken og få ut visst mye gull for en 100 kroners seddel. Eller visst mye sølv for en spesidalar. Papirpengene kunne da veksles inn i edelt metall. Og det var lenge tilfelle. Det har vekslet det her med ulike system, men i flere hundre år så har penger vært knytt til selge til gull. I 1929 så vet jeg at det var et stort økonomisk krakk, børskrakket, som førte til en depresjon på 30-tallet, 1930-tallet. Og et av de store problemene var jo at gullstandarden gjorde det vanskelig å få fart på økonomien. Du kunne ikke bruke mer, du kunne ikke ha mer penger enn du hadde gull. Og gull, vet du, er begrenset mengder også. Det kommer jo nytt gull til hvert år, men ikke mye. Mellom 1-2% øker hvert år. Du kan ikke bare lage gull. Det er mange som prøver det. Men det går jo ikke. Og når pengene var knytt til gull, så var det heller ikke mulig å lage mer penger enn da du hadde gull. I USA så inndrog de gull fra private. Rett og slett, for å kunne lage mer penger. Så på 30-tallet så ble private tvinget til å gi fra seg gull. Og i 1944 så var det en viktig konferanse i Bretton Woods i USA. Da hadde finansfolk fra hele verden, sentralbanksjefer, økonomer, var samlet for å finne en vei ut av, altså dette var på slutten av krigen, finne en ny økonomisk verdensorden, rett og slett. Skulle de fortsatt ha gullstandarden, eller skulle de finne et nytt system, basere seg på et nytt system? John Maynard Keynes, har jeg hørt om han? En av de største økonomer, den største økonomen i forrige århundre antageligvis, en av de store engelske økonomer.
Han ville jo egentlig gå vekk fra gullstandarden, for han så store problemer da han hadde ført tid. Men han fikk ikke med seg de andre på konferansen på det. Så i stedet så ble det i slags kompromiss da. Dollaren ble knytt til gull, og alle andre valuta ble knytt til dollaren i fast forhold. Det som heter, på engelsk heter pegged. Pegged to dollar. Og dollaren ble definert til å være verdt, altså ei unse gull, unse ca. 28 gram, engelsk-amerikansk vektenhet. En unse, $35. Det skulle ligge fast. Og så hadde andre valuta, for eksempel norske kroner, hadde et fast vekslingsforhold til dollar. Det norske vekslingsforholdet til dollar var 7 kroner og 15 øre. Fast. Fra etter krigen og helt fram til 17. Vi begynner at det. Og vi snakket om Bretton Woods. Det er en av de viktigste, hva skal jeg si, en av de viktigste tingene som skjedde i økonomien i forrige århundre, det er jo den konferansen. Den ble avgjørende for mye av det som har skjedd i etterkrigstiden. Selv om Keynes ikke fikk gjennomslag for sine ideer, han hadde også andre forslag. Han ville innføre en verdensvaluta, altså på tvers av alle valuta i verden. Han skulle hete Banker. Ironisk nok så har vi nå fått en kryptovaluta som heter Banker. Det ikke har noe med Keynes å gjøre, men det var noe som plukket opp den navnet da. Han ville bruke den verdensvalutaen til å regulere overskott og underskott mellom land. Fordi han så at et land som har store overskott på handelen med andre land, og andre land tilsvarende underskott, det er ikke bra for stabiliteten i verden. Det har vi jo sett mange eksempler på. Så han ville bruke den valutaen til å regulere slike overskott. På en måte straffe litt de som hadde store overskott, hjelpe de som hadde underskott. Fikk heller ikke gjennomslag for det. Men Keynes, han er uansett en av de viktigste. Og hvis de hører, ofte så vi snakker om økonomiske skoler, det er jo da hva slags retning, hva slags økonomisk overbevisning tilhører. Det er jo på en måte religioner der, så det er i alle andre disipliner. Men de som da føler Keynes sine tanker, de blir kallet keynesianere, eller keynesiansk økonomi. Så står det da i sterk motsetning til andre typer tenkning. Særlig det som blir kallet den østerrikske skolen. Det skal vi komme litt tilbake til. Et par andre viktige ting med den Bretton Woods. Det viktige var jo da dollaren ble fortsatt knyttet til gull. $35 per unse gull, altså per 28 gram. Og alle de andre valutaene ble knytt til dollaren i et fast forhold. Så indirekte var alle verdens valuta knytt til gull. Indirekte. Det var bare dollaren som var direkte knytt til gull. To andre viktige ting som ble bestemt på det møtet, den konferansen. Det internasjonale pengefondet, IMF, International Monetary Fund, ble opprettet for å hjelpe land ut av djupe økonomiske kriser. Det var det som var i hvert fall grunnlaget. Og Verdensbanken ble også opprettet. Litt samme funksjon. IMF og Verdensbanken har vel litt overlappende funksjon. Men Verdensbanken er jo da en bank som yter lån til vanskelig stilte land. To også viktige kallet instrument, organisasjoner som ble opprettet
etter Bretton Woods. Ja, altså gullstandarden fortsatte etter Bretton Woods. På en litt annen måte, men fortsatt knyttet til gull. På 1960-tallet, så slutten av 50-60-tallet, så vet jeg en av de viktige historiske tingene var jo Vietnamkrigen. De sikkert har lest om. Og USA sin rolle i Vietnamkrigen. Han skapte mye, da. Men i økonomisk forstand så skapte han jo da store utgifter for USA. Altså, de brukte kolossalt med penger på Vietnamkrigen. Det betyr at de trykte jo opp dollar for å klare å finansiere krigshandlingene. De trykte opp mye mer dollar enn da de hadde gullreserver. Så systemet var jo da i ferd med å bryte sammen på slutten av 60-tallet. For den knytningen til gull, den gjorde jo at andre land kunne rett og slett be om å få utlevert gull fra USA. Fordi deres valuta sto i et fast forhold til dollaren, som igjen sto i et direkte forhold til gull. Og USA hadde ikke klart å betale eller levere ut det gullet som andre land krevde, slik at dette brøt rett og slett sammen. Og Richard Nixon, som da var president på den tiden, han kunngjorde da i august 1971 i en tale dollaren ikke lenger ville bli knyttet i gull. Det han egentlig sa, var at andre land kunne ikke kreve å få utlevert gull ifra USA. Og dermed så hadde de egentlig fjerna knytningen til gull. Og etter det så fløt valutakursene mer eller mindre fritt. Ingenting var knyttet til gull lenger. Hva var det knyttet til da? Når ikke det var knyttet til gull? Ja, altså på en måte underliggende økonomien i landet. De hadde trykt opp for mye dollar i forhold til gull. Vietnamkrigen var den viktigste driveren her. Det var òg andre store kostnadskrevende program. De hadde jo en svær aktivitet på romfart. Månelandingen i 1969. Altså, USA brukte masse penger på 60-tallet. Mye mer enn da de hadde gullreserver. Så dette måtte på en måte bryte sammen. De prøvde å holde det i gang så lenge som mulig, men i 71 var det jo definitivt klart at dette går ikke lenger. Resultatet var jo at på 70-tallet så fikk vi jo da en kraftig prisstigning i de aller fleste land. Altså inflasjon. Sterk inflasjon. Og det var jo på en måte, det måtte jo komme til uttrykk. Altså de store pengemengdene som var trykt opp, det må jo komme til uttrykk på en eller annen måte. Og det kommer jo som regel til uttrykk i form av økende priser, altså inflasjon. Det som er merkelig i dag, altså etter siste finanskrise, 2008, så har særlig vestlige, altså USA, EU, egentlig trykt opp enorme summer med
penger. Og likevel så har ikke inflasjonen økt. Hvorfor ikke? Hvorfor har ikke inflasjonen økt? Dette er jo noe som økonomene klør seg i hodet, for da skal vi egentlig ikke gå an, da. Enorm tilførsel av penger. Prisene er fortsatt relativt stabile. Renten er på rekordlave. I mange land så er de negative. Og det er òg. Du finner ikke det i lærebøkene. Jeg vet ikke om de har lest om det, men det er på en måte noe som egentlig ikke skulle gå an. Så hva betyr negativ rente, da? Hvis du har penger og vil sette dem inn i banken, så må du betale for å få ha dem stående i banken. Bokstavelig talt. Og hvis du har lån, så får du egentlig betalt for å ta opp et lån. Så de som skal ut og kjøpe leilighet snart, jeg vet ikke hvor de skal. Isolert sett så er det jo fantastiske tider for dere, fordi rentene har vært lave nå siden de siste 10 årene. Og det er ingenting som tyder på at de skal øke med det første. Og når jeg sier ingenting, så er det jo et eksempel på det er jo f.eks. fastrentetilbud som de kan få. 3 år, 5 år, opp til 10 år. I noen tilfeller så er fastrenta lengre enn den flytende renta nå, akkurat nå. Igjen voldsomt merkelig, men det er et uttrykk for at utsikten er lave og til og med fallende rente framover. Det er helt merkelig det som skjer nå. Det er skummelt òg fordi den enorme pengemengden det er jo på en måte er det et slags lån på framtiden. Altså, noen må jo betale tilbake dette på en eller annen måte. Jeg er redd for at det blir dykka. Fordi det er et kjempelån på framtiden. Reelt sett. Hvordan dette vil gå, det er jo helt umulig å si, da. Men det som ser ut til å være for godt til å være sant, lav rente, lite inflasjon, det er sannsynligvis heller ikke sant i lengden, da. Det var dagens skremsel. Her kommer jo òg Her kommer faktisk bitcoin og kryptovaluta. Men kanskje selger bitcoin inn så For mange eller, så vil bitcoin være på en måte en forsikring mot den utviklingen som skjer i den ordinære økonomien. Fordi Særlig fordi bitcoin har en helt avgrensa mengde. Det blir aldri mer enn 21 millioner bitcoin. Og mange, altså mange, det er jo relativt sett, da, men mange ser da bitcoin som en slags forsikring mot det som venter i framtiden. Og stadig flere gjør det. Og da er det òg store finansielle aktører. Pensjonsfond, store fond, begynner nå å se på ta inn litt bitcoin for å slags motvekt mot alle andre typer investeringer. Ja, det var den presentasjonen. Og så skal jeg gå over på en presentasjon så da Torbjørn Bull-Jensen holdt i fjor. Det var altså seminaret Hva er penger? Tilsvarende det seminaret vi skal ha nå mandag. Og han snakker da om hvorfor bitcoin har verdi,
Och titeln var Från Nazarius till Nakamoto. Nazarius, det är något typ käll, sneglehus om du vill. Så var brukt så pengar långt, långt tillbaka i historien. Nakamoto symboliseras här. Ja. Alltså utvecklingen över lång, lång tid då. Nazarius, det typ en typ käll som var brukt så en slags pengar 100 000 år sedan i Marokko. De ser här kravet till pengar. Må vara varige, mulo lagrare, mulo dela upp. Jag är lite osäker på om gott att ägna sig att dela upp i slags käll. Nu kan du se så knusar och ha bitar, men att den är lite, kanske lite vanskelig identifierbar, ja. Mulo och uppevara äga, där. Begränsad tillgänglighet och överförbar, flyttbar. Tillfredsställer ju då att sätta i krav i där. Vi kan ju säga det samma om bitcoin då. Men det är bara 10 år sedan. Varig. Ja, det är ett spörsmål till varig då. Vi har bara 10 år, snart 11 års historia. Så man skulle säga om hur varig den är. Men i alla fall mulo att lagra digitalt. Mulo att dela upp och samla samman. Ja, absolut. Identificerbar. Ja. Hvor enaste Satoshi är mulo att spora på blockchain. Du kan uppbevara den säkert. Sikkert er jo relativt her da. Begrenset tilgjengelighet, helt klart. 21 millioner per i dag. 18 millioner. Det er kun 3 millioner bitcoin som gjenstår å dele ut. Ja, det er et godt spørsmål. Hva skjer når alle bitcoin er frigjort? I år 2140 så ska det sista bitcoin. Men i löp av det tid, alltså det är ju en slik gradvis. De allra flesta bitcoin är frigjorda. Och de allra flesta av de resterande kommer i löp av de nästa 10-20 åren. Det är den här halveringstiden då, så är viktig och sant. Också att de 4 första åren så var det frigjort 50 nya bitcoin kvart 10 minut. Så gick det ner till 12,5 bitcoin, nej 25 så jag sagt, ifrån 2012 till 2016. Ifrån 2016 till 2020, alltså den perioden vi är inne i nu. 12,5 nya bitcoin kvart 10 minut. Från nästa sommar 6,25. Och så vidare och så vidare. Han tillade på, inte lång tid så går belöningen kraftig ner. Då är det stor spörsmål. Vem ska då, hur ska du då få betalt för att hålla för att belöna mineraden, gravaraden. Om du vill. Ja, alltså klassisk ekonomisk teori då, hur vill han säga, med synkande tillförsel. Skulle tro att det värdet ökar. I hvert fall hvis etterspørselen øker, så vil verdien av bitcoin øke. Ja, vi skulle tro at den vil øke. Det betyr jo at med økende verdi, så kan jo graveraden, alle andre forhold like da, så kan jo graveraden opprettholde aktiviteten selv med færre. Det som har skjedd ved tidligere halveringer er at ikke på nøyaktig det tidspunktet halveringen skjedde, men kanskje litt før og litt etter, så har kursen doblet seg.
Og da har du fått kompensert for halveringen. Det blir jo spennende å se hva som skjer nå neste år, da. Men kursen er jo mye høyere nå enn han var i 2016. Forrige. Det er jo mye mer enn en fordobling. Det er jo en tidobling, og det er gjerne 20-30-dobling siden 2016-nivået. Ja, hvorfor setter han grensa på 21 millioner? Det er jo ingen som vet. Ja, kanskje han har en kjempelur plan. Altså, han eller hun, eller de, har jo ca. 1 million bitcoin ifra den første perioden der han eller de var alene om å drive den utgravingen. 1 million bitcoin er jo i dagens verdi er jo kjempemye verdt da. Men ingen av de bitcoinene har vært rørt. For i øyeblikket de blir brukt i en transaksjon, så vil stor sannsynlighet kunne spore opp hvem står bak. Så hvis vedkommende vil, altså vedkommende kan være død, vi vet jo ingenting da, men hvis vedkommende fortsatt er i livet, så vil personen bli oppsporet i det øyeblikket han eller hun bruker bitcoin. Det er jo litt slik. Tenk deg dilemmaer og sånn. Du sitter på de verdiene, og så har du... det er ikke mulig å spore de bitcoin til noen person. Det er i hvert fall ingen som har klart det hittil da. Det er mange som har påstått at de er Satoshi Nakamoto. Men noen har feilaktig vært utpekt, så uten at de har bedt om det. Andre har jo, det er mange som påstår at de er Jesus også, sant? Men fortsatt er det vel ingen som er troverdig nok. Og det er litt det samme her også. Den ekte Satoshi Nakamoto har vi fortsatt ikke sett. Kun spekulasjoner. Slik forklarte Nakamoto bitcoin. Vi skal se det for oss et grunnstoff, eller et grunnmetall. Det skal være like sjeldent som gull, men det har noen spesielle egenskaper som skiller det fra gull. Det skal være kjedelig grått farge, ikke skinende gull, slik som gull er. Det skal ikke være noen spesielt gode leder og elektrisitet. Dårlig ledningsevne. Ikke spesielt sterkt, men det skal heller ikke være formbart, altså ductile. Ikke seikt og formbart, men det skal ikke være spesielt sterkt heller. Det skal ikke være brukende til noe som helst praktisk eller utsmykkingsmessig. Det er egentlig så skal det bare ha en magisk egenskap. Det skal være også lett å transportere over i kommunikasjonslinjer. Det er det eneste spesielle med bitcoin-metallet. Det var den som han hadde på seminariet i fjor. Den ligger på YouTube også, hvis du vil høre han framføre. Han framfører bedre enn meg da. Så det kan jo være en grunn til å... Alle de presentasjonene fra fjorårets seminar ligger ute. Han skrev jo... jeg sa at han er samfunnsøkonom fra Universitetet i Oslo. Han skrev masteroppgaver om hvorfor bitcoin har verdi. Så det er jo litt bakgrunnen i masteroppgaven han også har den presentasjonen her. Og spørsmålet han stilte der er jo, hvordan kan bitcoin digital vare uten direkte bruksverdi? Har ingen egenverdi. Altså, det er bare programkode. Ingenting bak. Hvordan kan det få en pengeverdi? Hvordan kan det være verdt noe? Dette skal vi komme inn på neste gang. Dette er jo ulike
skoler eller oppfatninger av hvordan blir penger dannet. Hva er det som blir penger i et samfunn? Det er to klare ulike teorier. Der den ene kan kalles den markedsorienterte. Og da er det blant annet Karl Menger, tysk økonom fra 1700-1800-tallet. Det er den sentrale, og boken hans, The Origins of Money. Den andre teorien er også en tysker, Georg Friedrich Knapp, teoridisk geltes, statlige teoridisk geltes. Altså, Menger, han mente at penger de kommer fra markedet på en eller annen måte, og de må komme ifra i vare. En eller annen vare som da blir omdannet til penger. Det er da grunntesen i den markedsteorien. Knapp, han mener at, eller mente, han mente at penger, det er noe som staten bestemmer, rett og slett. Money by law. Staten sier at, norske stat sier at skatt skal du betale i norske kroner. Tidligere så sa de at det var dalar, og litt senere spesiedalar. Penger er der som staten bestemmer. Ferdig med det. Det er på en måte også sånn enkelt. To vidt forskjellige forklaringer. Man skulle si hva som er rett her, sant? Men det er to ulike måter å se pengedanning på. Så er det mange sentrale økonomer som har uttalt seg om bitcoin, og mange av de er negative. Står det ikke da? Dette er tidligere sentralbanksjefen i USA, Alan Greenspan. Mange har gitt han skuld for finanskrisen. Han var sentralbanksjef nesten fram til finanskrisen, 2007, tror jeg. Ikke noe tro på bitcoin, nei. Det er jo dette at det ikke backer opp på noe. Det er det som er poenget der. Sammenlignet med Paul Krugman, så da er Nobelprisvinner i økonomi. There's no anchor for its value. Altså, verdien av bitcoin, hvor er den knyttig? Det er ikke knyttig noen ting. Kan ikke ha verdi da. Altså, dette er en annen Nobelprisvinner. Sannsynligvis vil det kollapse totalt. Det kan jo hende. Vi skal være forsiktige med å si at han tar helt feil, men igjen da, det har ingen verdi. Med mindre det er en enighet om at det har verdi. Og her er han inne på noe sentralt. Det er jo, hva er det som gir bitcoin verdi? Ja, altså rett og slett at det er enighet om at det har verdi. Det er en del folk som tror at dette har verdi. Slik sett så kunne vi jo bli enige om at hva som helst kunne ha verdi. Hvis du bare tror det nok. Men det er noe mer som ligger bak en, jeg mener at det er noe mer enn akkurat tror vi på at det har verdi. Og det er jo at det er et system som er bedre enn dagens system på en del punkt. For eksempel så er det mye bedre til å overføre på tvers av landegrenser. Raskere, billigere. Det er sensurfritt. Det er også ikke anonymt, men det er delvis anonymt. Det er pseudonymt da. I en verden der nesten alle penger blir sporet. Jeg mener at det kan forklare at bitcoin har verdi. Det vil være etterspørsel etter et slikt pengesystem, tror jeg da. Ja. Hoppar med over. Det kan heller høre på. Her er han brukte også historien om Rai Steinpengen på Japp.
Han hadde et par andre eksempel på penger som egentlig ikke var, i hvert fall ikke statlig dominerte, men som eksisterte fordi nok folk brukte det. Somali shilling. Somalia er et land i nesten total oppløsning som ikke hadde noen valuta da han gikk. Det ble likevel pengene etter hvert brukte. Og fikk verdi. Samme kan du si om spesielle typen irakisk Swiss dinar. Litt det samme. Penger som bare oppstår egentlig bare i mindre grupper, og så blir brukte og får verdi av den grunn. Vi skal neste forelesning så kan vi se på hva er de viktigste funksjonene til penger. Fordi penger blir ofte definert så ut ifra funksjonen. Hva er det penger skal gjøre? Altså, 'money is what money does', blir det sagt. Det er jo en dårlig definisjon, da, men det er likevel viktig å vite hva er poenget med penger. Og det er som regel tre hovedfunksjoner. Det skal være et byttemiddel for vare og tjeneste. Den er jo ganske opplagt. Det skal være en måte å oppbevare verdier på. Og det skal være en målestokk, slik at vi kan sammenligne verdien på ulike varer og tjenester. De tre funksjonene er da hovedfunksjonene. Og her har han tatt for seg den ene av de medium of exchange, altså et middel for å byttemiddel for varer og tjenester. Og ulike penger krever ulik institusjonell underbygging. Det er en annen kjent økonom, Milton Friedman. Og en tidligere nobelprisvinner. Han sa i 1999, så det er 10 år før bitcoin, sa at det er én ting som mangler på internett i dag. Men han var sikker på at det kom til å bli utvikla. Og det er e-cash, altså digitale kontanter, som er troverdige, du kan stole på. Og der, ved hjelp av internett, så kan du overføre verdi fra A til B uten at A kjenner B, eller B kjenner A. Dette er jo nesten definisjonen på bitcoin. Han sammenligner det med at det skulle fungere på samme måte som når han gir en pengeseddel til en eller annen. Og det er jo akkurat det som skjer i bitcoin, uten noen mellommenn, uten tredjepart. Så det var ganske visjonært på den tiden. Men det tok jo da 10 år før det der ble realisert. Her er litt om bakgrunnen for altså det spesielle miljøet der bitcoin oppsto. Det er det som kan kalles cypherpunks, altså en slags cypher. Altså det er jo knyttet til kryptografi, kryptonerder og cypherpunks. Altså nerder litt på utsida av det etablerte samfunnet, da. Litt opprørsk i stil og holdning. Sikkerheten er først og fremst knyttet til proof of work. Denne kjenner jeg igjen fra tidligere. Maktfordelingen. Bitcoin-brukere, utviklere, gravere. Montesquieu sin tredeling, sitt tredelingsprinsipp.
Jeg tror jeg stopper her, jeg. Og så kan du jo se gjennom resten av denne. Anbefaler at de, hvis de har tid, gå inn på YouTube og søk på tittelen fra Nazarius til Nakamoto. Så finner de presentasjonen hans. Kan jeg høre han sjøl framføre. Mari hadde, og Linda hadde spørsmål om arbeidskravet. Det er noen av oppgavene der vi ikke har gått igjennom, i hvert fall ikke i full dybde. Jeg tror vi må gjøre slik at enten så det kan hende vi får tid til å gå igjennom det før fristen. Hvis ikke, så leverer de bare det de kan de droppe og svare på det. Bare skrive at det har ikke gått igjennom det. Det har vi ikke vært inne på. Ja. Nei. Altså, eksamen, plagiatkontroll. De må levere selvstendige svar. Sant? Altså, vi kan ikke kontrollere om de sitter sammen og svarer på eksamen. I og med at det er hjemmeeksamen. Det er jo opplagt. Men de må jo i hvert fall ikke skrive det samme, da, for å si det slik. Ja. Det kan godt hende. Ja, det kan godt hende at oppgaven på eksamen blir lignende arbeidskravet. Ja. Ja. Så sant du har skrevet det sjøl, så vil det være greit. Da, ja, torsdag er det vel greit, men neste uke så skal vi se om vi får flytta forelesningene. Og nå er vi i uke 44. Så ikke 45, men 46, altså. Ja. Ja.